du klar for å mure litt i morgen, eller? Selvfølgelig. Ja. Hva skal mures? Vi må mure en grill. Da designer... Jeg noterer det, ja. Noterer det i mappa. Det greit? Ja, ja. Og så må du lage en materialliste til meg. Ja, vil du ha den bare muntlig, sånn som Erik gjør, eller vil du ha den skriftlig? Jeg tar den skriftlig. Ja, ok. Er det såpass mye. Materialister pleier jeg å ha skriftlig. Ok, det tegninger som mentale skisser. Ja. Hva tenker du, Chris, om det? Hvis du får oppdrag om å bygge noe, vil du helst ha en mental skisse? Eller foretrekker du å få en tegning, målsatt tegning, med det man enig om? Skriftlig. Nå må vi videre. Jeg gidder ikke å diskutere med deg. Altså det som problemet at Erik har jo ikke planlagt hva som skal komme hva. Han sier her skal det komme et utekjøkken. Men han har jo ikke planlagt i detalj hvordan det utekjøkkenet skal se ut. Det med kubbing og plate, det skjønte jeg ikke helt om. Det bare for å forsterke. Ikke bry deg om det. Vi har altså, skifer. Jeg synes det gøy å provosere Erik litt og erte han litt. Og prøve å tvinge han til å... tenke igjennom før han bare sier lag det, bygg det, sett den der. Hvor skal resten skal det være i kombinasjon med, hvor skissen over resten av uteområdet og plattingen? Eller det trenger ikke å bry oss om akkurat nå. Nei, hvor kommer utekjøkkenet? Dette jo, det det vi bygger nå. Ja, men hvor skal det være vann og vask og sånne ting? Ved siden av. Ja. Så det blir lagt klart rør til det nå. Har du sett tegningen på det? Det ikke rør, for det sommervann. Nå gjør det på faen. Nei? Jo. Jeg bare lurer på hva du har... Bare se skissen. Jeg har ikke noe skisse. Vi driver og bygger den nå, for vi måtte endre på det, fordi at vi måtte sende tilbake den jævla grillen. Ja, men kan det lønne seg å ha en skisse? Jeg driter i det. Jeg står og snakker, og så kommer du... Jeg har spurt om du kan mure opp den grillen. Ja, jeg kan mure opp en grill. Ja. Ja, og så lager vi benkplass på hver side. Ferdig. Men spørsmålet nå kan du mure opp den vi har blitt enige om? Ja, hva ble vi enige om igjen? Nei. 80? Nei, jeg gidder ikke, men da finner jeg noe andre til å mure. Sånn 80 ja, ganger 60. 1 meter ganger 60. Kjenner du en murer i Elverum? 1 meter. Kan jeg få nummeret hans nå? Jeg ringer den og får en annen til å mure opp. Hvis ikke du slutter med det skissegreiene, for du vet jævlig godt hva du skal ha her. Hva sier du til han mureren når han spør om tegninger? Jeg ber han komme hit, og så blir jeg enig akkurat sånn som vi har stått nå, og så hadde han sagt sånn, det fikser jeg, hadde han sagt da. Og hvis han spør om tegninger, så sier du at vi opererer ikke med tegninger her. Vil du mure opp den? Gjerne. Eller vil du ikke? Gjerne. Ja. Er du ferdig med å kvarulere da? Ja, det er ikke kvarulering. Jo, det er det. Det er kvalitetssikring. For du vet så jævlig godt hva som skal skje her. Du vet alt, du har tegnet, nei, men... du har notert. Hvis du noterer, så trenger faen ikke jeg å notere. Nå har jeg bedt deg om en greie. Kan du mure opp den? Du kan få designen selv. Mm. Ja eller nei? Jeg kan mure den opp. Jeg er bare litt interessert i plasseringen i forhold til utekjøkkenet. Og om man ikke gjør en feil... Men jeg har sagt til deg at det skal være i midten. Og det skal Martin... I midten Chris, av plattingen? I midten av plattingen, ja. Kan du bare fokusere? Kan du gå inn og tegne den jævla grillen? Og... Ja, vil du ha tegninger? Men du skal vel ha tegninger? Det er klart jeg skal tegne, men jeg gjør det på stedet. Ja, vær så god. Jeg gjør det her. Men hold kjeft mens du gjør det. Ja, ja. Sitt ned og tegn. Meter ganger 60 midt på. Ja. Frie tøyler på Jon. Frie tøyler. Bra. Spennende. Spennende. Altså, det jævlig mye mas fra Jon hele tiden. Det jo... Men jeg vet ikke om han maser fordi at han bruker ekstremt lang tid. Sannsynligvis er det derfor, for han blir stresset av seg selv. Men bare se her nå. Nå begynner det å bli rimelig strøket der. Skigarn på vei opp, ferdig om noen timer. Glørsen er snart ferdig med plattingen. Jeg setter jo folk i sving, det er det som gjør en god byggeleder. Så litt senere i dag så kommer en hel haug av lokale. Samler jeg de her, kjører vi en dugnad i ettermiddag. Og så er jeg jo... Det er uteområdet oppe og går da, på 0,niks. Jeg pusher jo Erik med vilje på de skissene, for han er jo best når han får litt tenning. Han er jo fort for å gå i hvilemodus og slappe av å gå rundt med hendene i lomma. Så jeg prøver så godt jeg kan å hisse han opp. Og det lykkes jeg jo med. Hadde vi skisser når vi bestemte oss for hvor den skikken her skulle stå? Tegning? Ja. Nei. Nei, trenger ikke det. Nei. Må ikke sitte og tegne skisser i 4-5 timer hver gang man skal gjøre noe. Hvertfall når du har dårlig tid også. Ja. Tenkte jeg hele prosjektet skulle være ferdig på 10 uker. Kan ikke
bruker halve tiden på å sitte og tegne. Nei. Nei. Skisse? Hva faen skal jeg skisse for? Tenk ikke skisse. Det blir finere uten skisse. Du tar med seg de skissene og brenner skisser. Tenk ikke skisser. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!